Kjære landsmøte. Jeg er heldig fordi jeg norsk og fordi den sosiale mobiliteten i Norge i sin helt egen liga. Det derfor jeg kan stå her i dag og prate for Norges viktigste politiske verksted. Da jeg vokste opp, så var vi tre søsken og en alenemor som jobbet ekstremt hardt. På et tidspunkt så hadde mamma to jobber. Likevel så havnet vi under statistikken over fattige familier i Norge. Barnetrygden var derfor en viktig inntektskilde og penger vår familie regnet med. Barnetrygden hadde forskjellige formål da jeg vokste opp. Først så gikk den til barnehage og SFO, for at etter hvert som vi ble eldre, til fotball, dans, korps og turen. Barnetrygden sørget for at vi ikke opplevde fattigdommen på kroppen, men den reduserte den likevel ikke. For hva egentlig hensikten med barnetrygden i dag når den ikke fungerer, og vi trenger ikke være dritsmart og være Einstein for å skjønne det? Barn merker fattigdom ekstra godt på kroppen når de ikke får lov til å delta, og det må være så utrolig sårt å ikke kunne få lov til å være en del av sine lokale fellesskap. Kontantstøtta og kontante ytelser ikke synonymt for økt deltagelse. Og når vi vet at kontantstøtta allerede holder kvinner utenfor vårt arbeidsliv og vårt fellesskap, hvorfor skal flere ytelser da være vår løsning? Løsningen ikke uforpliktende kontantytelser som skaper passivitet. Løsningen mer velferd og sterkere fellesskap. Fordi det på disse fellesarenaene vi lærer å spille på lag. Det på disse fellesarenaene vi lærer å kjenne hverandre på tvers av bakgrunnene våre. Og det derfor vi har nødt til å prioritere disse fellesskapene. For ja, jeg var heldig. Det kostet ikke skjorta å kunne delta da jeg vokste opp. Men i ekte sosialdemokratisk ånd så står jeg her og bruker min stemme for å tale for de som sitter på enden av bordet. For velger vi å bruke penger på universelle velferdstjenester, jo, da velger vi fellesskapet vårt aktivt, og da velger vi alle de menneskene som havner utenfor. For når barnetrygda ikke bidrar til å utjevne de sosiale forskjellene mellom barn, og likevel ikke reduserer valget og fjerner valget mellom en ny vinterjakke eller penger til SFO, og når barnetrygden får ende akkurat til å møtes, da den ikke god nok. Og at på det hele så skal vi faen meg skatte av den. Det blir for dumt. Den sosiale mobiliteten i Norge i sin helt egen liga. Det derfor jeg kan stå her. Det derfor Maria kan stå her. Favsi kan stå her. Hamza kan stå her. Sara kan stå her. Og til og med Hadia og Kamsi kan være en del av det største politiske fellesskapet vi har i Norge. Helt til slutt så vil jeg si, dette går ut til alle de kidsa der, de som ikke får lov til å være med og delta. Slapp av, inshallah, Arbeiderpartiet, vi har deg!